var en veldig rar natt. Så totalt annerledes enn alle andre netter på marken. Snakk om beskjed å få. Dere skal finne et barn i en krybba. En frelser inne i byen. Men vi gjorde noe som engelen sa. Vi gikk av sted. Men hva gjør man når man står utenfor en stall og skal inn og høre om det er født et barn der? Vilt fremmed som vi er. Jeg dunket stokken på døra for å vise at vi var der. En mann kom ut. Jeg visste ikke hva jeg skulle si. Men jeg stotret frem noen ord. Engel. Englekor. En frelser. Barn i krybba. Men mannen smilte bare og ba oss inn. Og inne så lå barnet i krybba, sånn som det var blitt sagt. Og mammaen han er satt at med. Jeg fortelte alt vi hadde opplevd ute på marka. Nå rant bare ordene ut av munnen min. Jeg ble så ivrig. Mammaen til barnet hørte på alt jeg hadde å si. Og da jeg var ferdig, så snudde hun seg mot mannen sin. Og de smilte, begge to. Jeg så ned på han som lå i krybba. Hva er det jeg har vært med på?